Og vi slutter med bokstaven E. Vims og med Wenche Myhre som solist med Kringkastingsorkestret. Nå rev jeg ned noe, unnskyld, min venn. Men jeg så opp I skyene hoppende glad. Kan det være si at jeg har fått den jeg vil ha? Heisan, nå var jeg der igjen, hoppsan. Jeg dyttet bort I den, oisan. Jeg bakker meningen, unnskyld. Jeg dyttet bort I den, oi sant, det bakker meningen, unnskyld.